Det er ikke bare skiflyverne som er helter under World Cup i Vikersund. Bak arrangementet har flerfoldige frivillige lagt ned gratis arbeidstimer for å få cupen i gang. En av dem er Eivind, som har kjørt helt fra Volda for å bidra. En sammensveis av gjengen som er det, helt fantastisk. Ja. Alle hilser på hverandre. Du kjenner jo ikke alle, men de hilser jo likevel. Og, ja. Det gir deg veldig glede, rett og slett. Det kan fort bli 12-13 timer arbeidsdag. Det kan det. Vi skal jobbe ut og knyte ting og sånn, og vi må gjøre det uten hansker, så det er litt tøft. Vi holder oss stort sett varme, det gjør vi. Det kan bli litt kaldt, og da kommer vi oss inn. Vi har muligheter til å gå inn i hallen selv for å varme oss. Vi får oss suppe og... Ja, hallo? Hei. Hva skal vi... Trenger hjelp der nede? Ja. Nei, men da kommer vi ned med en gang da, så skal vi få hjelp til med det. Vi er på vei ned på, helt på sletta, eller på bortsiden av sletta. Der skal vi sette opp to brakker. Dag Christian Moen har helt siden 1990 vært fast invitar som frivillig i Vikersund. Heller ikke studentlivet i Danmark har satt stoppe for det. Altså den følelsen du får når du er med å arrangere noe så stort. Fredag så begynner det å komme litt folk, og på lørdag så er det jo helt fullt her. Masse glad barnefamilier og voksne og unge og folk som er interessert i skisport, som gleder seg over det vi har stelt i stand her den siste uka. Det er ikke bare interessen for skisport som motiverer til å komme år etter år. Relasjonene blir tette mellom de frivillige. At jeg burde barbert meg før dere kom. Jeg ble feiltatt for å være faren til han karen ved siden av meg her, som er 5 år eldre. Det er sikkert hårfeste. Og det er ingen tvil om at jobben gjør blir satt stor pris på. Takk for hjelpen. Ser du, vi er høflige, vet du.